Kjetil, vi står her med 3 poeng som var høyst nødvendig. Hvordan føles det? Ja, jeg er veldig fornøyd. En fantastisk første omgang. Skaper bra med sjanser, bra med trøkk. Lillestrøm kommer seg ikke ut og skaper noe på oss. Vi kunne faktisk gått opp til 3-0 for så vidt et par ganger. Så dårlig start på andre gang, mål imot, en liten glipp, og så svarer vi med en gang til 3-1. Det tror jeg var veldig avgjørende, så at vi har tomålsledelsen å ri litt på. Og så går vi litt tom for krefter i front da, med Kasper og Ole, og det preger laget litt. Vi kommer oss ikke like mye fremover og begynner å miste litt baller, så det blir litt mer at vi må låse kampen på 3-1, og det synes vi er bra. Så irriterer det meg litt at vi ikke kan skape litt mer siste halvtimen. Men det går på krefter i front med Ole og Kasper, at de løper seg tom. Men de har skåret 3 mål før vi kommer dit, så det er vanskelig å bli noe særlig sint på dem. Hvor gjelder det å se innsatsen til indreløperne, til backene, til egentlig hele laget med, i presspillet der, som gir oss mange gode gunstige brudd? Ja, men det var en del av temaet før kampen, og at Carlo og Olaus måtte være ekstremt aggressive, og wingbackene våre også. Og så fikk Tobias ligge og kontrollere litt, og så begynner det i toppresse med de to spissene våre, og får lederne på rett plass. Vi fikk bra med brudd, og ja, fikk kampen veldig inn i vår gate mot et fysisk lag. Det var første gangen i år vi har høyere prosent i duellspill enn et fysisk lag som vi møtte. Hvor godt det er å slå tilbake på det? Altså, vi har fått litt kritikk for å være for dårlig fysisk og bli kjempet ut av stilen når vi har tapt kamper eller spilt dårlig. Og mot Lillestrøm borte så ble vi jo kjempet ut av stilen. Nå kjemper vi dem litt mer ut av stilen. Ja, det er jo ikke 90 minutter det skjer, men i viktige perioder av kampene, sånn at vi leder 1-0 i Haugesund. Klarer liksom ikke å forvalte det skikkelig. Vi leder jo 3-2 i Tromsø og klarer liksom ikke å forvalte det skikkelig. Så har vi noen andre bortekamper. Men her hjemme så klarer vi å forvalte ledelsen bare på en bedre måte. Og det er jo bra det. Så vi er jo det beste hjemmelaget i ligaen, så det vil vi gjerne beholde. Det er 4 hjemmekamper igjen, så klarer vi å holde stø kurs inn der. Så blir det bra med poeng. Og så må vi ha noen borteseire for å sikre medalje, som er naturlige mål akkurat nå. Bodø-Glimt avgir poeng, Lillestrøm avgir poeng, så det er jo et rotere. Så er vi 1 poeng bak Lillestrøm, som er på sølvplass. Hvordan ser du på mulighetene fremover? Ja, de skal jo møtes nå da, neste kamp, og vi skal til Kristiansund, som kjemper for å overleve. Så de slo jo Vålerenga hjemme sist, tror jeg. Så det er ingen enkle kamper i Eliteserien, men nå får vi slikke såra våre litt, og så er det godt mulig at vi får litt flere alternativ i front med Stefano og Kristall, som gjør at vi ikke må bruke 2 midtbanespillere på topp. Med Carlo og Victor de siste 10-15 minutter, at det blir 2 spisser der.